but I know that it's lovely on the other side, and I won't say exactly what might happen, but I hear there is beauty in laying down your life. I believe the ground is sturdy and you're by my side. So I stand at the crossroads, I'm looking around, saying, Lord, show me the way. And I'm asking for direction to that old road, praying, Lord, show me the way to the tried and true road. Down the road up ahead, I recall that it's travelers and without regret. I'm letting go of all my expectations, cause your way is so much higher, it's better than my best. So I stand at the crossroads, I'm looking around, saying, Lord, show me the way. I'm asking for direction to that old road, praying, Lord, show me the way to tried and true road. Rise for my soul, show me the way. Den russiske og den kinesiske presidenten skal møtes i neste uke. Sør-Koreas og Japans statsminister også ventet å delta på møtet som skal holdes i den russiske byen Vladivostok. Nord-Koreas leder Kim Jong-un også invitert, men foreløpig det ikke kjent om han har takket ja. En rømt voldtektsforbryter pågrepet. Mannen rømte fra soning i Båstad fengsel i Oslofjorden for drøyt 3 uker siden og ble pågrepet i går kveld i Kristiansand. 22-åringen stakk av 2 år inn i en 7,5 år lang dom for å ha banket opp og voldtatt en annen mann, det skriver Fedrelandsvenn.
Alle de til sammen seks personene som var savnet på Besseggen I går kveld og I natt funnet I god behold og reddet. Det gjelder både et følge på fem og en kvinne I 50-årene, melder NTB. Kvinnen ble først funnet I morgentimene I dag, men var godt utstyrt og I god form. Det ble satt ny rekord I antall overnattinger ved hoteller og andre overnattingssteder I juli. Antallet økte med 1,2%, viser tall fra Statistisk sentralbyrå. For både norske og utenlandske overnattinger endte det med rekord. Samlet var det 6,3 millioner overnattinger I perioden. Den svenske valgkampen drukner I junk news, ifølge en ny forskningsrapport. En av tre nyhetsartikler på nettet om det kommende riksvalget I Sverige kommer fra nettsider som med viten og vilje sprer desinformasjon, sier forskere ved Oxford University, ifølge nyhetsbyrået Reuters. I går publiserte de en studie som viser at det svenske demokratiet utsettes for omfattende desinformasjon I valgkampens siste fase. Det var nyhetene ved Jonas Bording. Dette Radio 316. Skal du til Kristiansand og trenger et sted å overnatte? Hotel Q42 ligger sentralt I sentrum, I rolige omgivelser, moderne lokaler og tett på byens mange tilbud. Sjekk q42.no for booking og mer informasjon. Du? Ja, du ja. Du trolig verdens beste I å gjøre akkurat det du kan. Det nettopp derfor du ansatt, for å gjøre det beste for bedriften din. Men ingen kan alt. La noen du stole på føre regnskap for deg, så kan du bruke tid på det du gjør best til. Q42 regnskap, når kvalitet og verdier viktig. Thank you.
Jeg må være tål, og du hører på lunsj på Radio 316. Jeg heter Gunnhild, og har en time til med lunsj. Det herlig da, to timers lunsj her, hver bidig dag I uka. Mandag til fredag, 11 til 1. Det du kan få med deg ja, lunsj med meg da, og så har vi det sånn her, at her går det an å få sant en hilsen også. Vi samler hilsene gjennom døgnet, og I disse to timene da det vi kan putte inn koselige hilsene til hverandre. Her I Radio 316-familien, vil jeg ikke kalle det for det. Silver nå, en snu! Jeg har vært der I en sommerstad når gatorna står tomme Jeg har andats när hösten kom igen Jag har klippt mitt hår och färgat det och täckt bort allt blonda om jag bara kunde Hitta hem igen Och jag fattar ingenting alls Jag trodde att borta var bättre Och ensam är stark Men nu det bara Ja.
fredag 7. september har det blitt, og hvis vi tar en liten kikk på været her på Radio 316, så finner vi ut at på Sørlandet dette dagen som blir skya med regnbyge og lokalt kraftige byge med torden særlig fra I ettermiddag. Telemark får skya eller delvis skya med regnbyge, og utover kvelden kan Telemark fylke merke økende bygeaktivitet og litt uttrykt for torden. Fra I kveld blir det lokalt kraftige byge. Østlandet får skya eller delvis skya vær med enkelte regnbyge, og nord for Hamar blir det stort sett oppholdsvær. Fjellet I Sør-Norge går vi videre til, og der blir det skya eller delvis skya, med enkelte regnbyge vesentlig I østlige områder. Da. Og I kveld blir det økende nedbør også der. Rogaland får skya og regn fra ettermiddag, lokalt mye nedbør sør for Stavanger. Hordaland får lett skya til dels pent vær, og om kvelden litt tilskyende. Og nå når vi beveger oss litt stadig mer nordover, så virker det som det letter litt I landet vårt. For Sogn og Fjordane får lett skya eller delvis skya oppholdsvær. Møre og Romsdal og Trøndelag får for det meste lett skya og pent vær. Nordland får enkelte regnbyger, særlig først på dagen. Kan hende det begynner å gå over nå, ellers blir det nemlig opphold og til dels pent vær. Og Troms får stort sett pent vær. Finnmark får enkelte regnbyger langs kysten og på vidda, men ellers blir det delvis skyet oppholdsvær. Og Spitsbergen, der meldes det om spredte regn eller sluddbyger I vest, ellers skyet oppholdsvær. Så det var været denne 7. september på radio316.no. Vi henter dette fra. Bli med videre da. Det lunsj med Gunnhild. We don't have to be afraid. Nothing is as powerful.